Men hvordan å ha det en intern filmkanal som kun er tilgjengelig for skolen. Først så inviterer jeg ungene, så setter jeg sammen en gruppe fra fire forskjellige tredjetrinnsklasser. Så setter vi fram te, så setter vi fram kjeks, og så har vi barnemøte. Da har vi redaksjonsmøte. Og så har vi saksliste, hva lager vi film om, og hvordan skal vi gjøre det her. Når man får sett ungene i en sånn, litt sånn off-posisjon, at man liksom setter dem i et møte, et barnemøte, så må de samarbeide på en annen måte. Altså, de må finne noen nye løsninger, noen nye svar på et helt vanlig spørsmål. Hvorfor det? Har du en god idé? Hvorfor gjør vi sånn? Neste uke så filmer vi. Det var Isabella som skulle filme videoer et barn. Sånn, veldig enkle sekvenser. Vi har en time halvandre på oss. Og da prøver vi å få det til å se så profesjonelt ut som mulig, men alt innenfor rimelighetens grenser. Hvor mange kjenner du på skolen? Jeg kjenner 4 stykker. Hei! Hvor mange kjenner du på skolen? 100? Takk til reporteren for det innslaget. Noen av dem som jeg kanskje ikke trodde skulle tørre å ta den mikrofonen og stille spørsmål til voksne, gjorde det. Og det er veldig kult. Her er en søppelkasse. Det er jo ikke morges, så den er jo langt utenfra skolen området. Det som er artig å bruke SFO-tida til, det er denne, det er friminuttet. Da har du senket skuldrene litt, og kanskje når man har slappet av litt, kanskje når man senker skuldrene, så lærer man litt. Får inn noe som man ikke nødvendigvis ville fått inn på skolen. Tusen takk, Wenche. Tilbake til studio. Og nå været. Da hører jeg ned! Sterke barnefellesskap er jo viktig uansett hvor du er. Og hvis jeg får laget et godt fellesskap med de 4 klassene som er på 3. trinn, miksa dem litt bedre, så er det jo strålende. Man får røska litt opp i klassemiljøet og sette sammen noen nye konstellasjoner som vanligvis ikke ville ha skjedd. Det er jo veldig pågang. De skal jo være med. Folk kommer på SFO for å bli med på hvem hvordan er. Det er artig. Sånn, takk for i dag.